Nå skal vi få inn personen som jeg anser som min største seier her i livet. Hun hadde selvsagt ikke sjanse til å stå imot, og hun fikk ære av å bli kjent med Norges kjekkeste og mest velkledde idrettsstjerne. Så ta vel imot kona mi, Hedda. Hjertelig velkommen i studio. Tusen takk. Litt som hjemme det her, med både Tarjei og deg i sofaen. Hjemmebane. Ja, så bra. Da kan du bare fortsette, da. Jeg skal gå rett på sak, Hedda. Okay. Jeg og du møttes for første gang i påska for 4 år siden. Kan du fortelle litt om vårt første møte? Ja. Det var i Trysil, på påskefjellet. Du var der med din guttegjeng, og jeg var der med min jentegjeng. Og så var det påskeaften blitt, og vi så ut gjennom vinduet, og da sto det en guttegjeng ute og frøs. Det viste seg at de ventet på en taxi som ikke kom. Og så var vi barmhjertige som maritanere, og fikk dere inn til oss. Så ble vi kjent, da. Ja, det var en snill versjon. helt ærlig, Hedda. Brukte jeg kjendisstatusen min for å få deg på date? ikke direkte kjendisstatusen. Det gjorde du ikke. Men du sendte mye snaps av dyr bil. Jeg husker også veldig godt at du sendte snap av en logo. Og skrev bare, vet du hva dette er? Det visste jeg ikke. Det husker du sikkert. Ja, jeg husker det. Du nevner jo dette hele tiden, for du setter meg ikke. Ja, for det var Rolex-logoen. Det var ikke noe jeg hadde noe forhold til, så det funket ikke sånn kjempebra. Det var dårlig. Det er favoritthistoria mi. Jeg blir så flau. Men, altså, har den metoden har den funket tidligere, eller? Nei, altså, det var min første dyre klokke, da. Ja. Jeg hadde jo lyst til å vise den frem til Hedda, selvfølgelig, for å sikkert imponere. Jeg ser jo ettertid at det var helt idiotisk. Ja, men sånn er det. Gjør ting i livet en angrer på. Ok, men da kan du få fortsette. Når var det du egentlig ble forelsket i meg? Det tok jo litt tid. Etter det ble klokka, altså. Det var akkurat det. Jeg hadde klokka, så jeg hadde god tid. Ja, det funket litt mot sin hensikt, akkurat det. Men vi møttes litt i Oslo, og så ba du meg til Lillehammer. Og da jeg kom dit, så hadde du pimpa leiligheten med blomster på trappa. Det var duftlys, det var nye håndklær, det var... ja, jeg skjønte jo at du hadde lagt ned en stor innsats for å få dette så hjemmekoselig ut. Så det var vel i løpet av det besøket at jeg kjente at ok, det... Det var jo ekstra hyggelig. Jeg husker det. Gikk på plantasjen og kjøpte en blå hortensia. Du skjønte at du måtte bruke litt annet parti. Ja. Ja, jeg skjønte det, at det var viktigere ting å vise frem en dyreklokke og dyrbil. Ja. Ja. Skal jeg videre? Ja, du kan jo det. Ja. Har du noe nytt spørsmål på gang? Jeg har spørsmål 14 her, ser jeg. Ja, kjør på! I januar skal vi bli foreldre, Hedda. Hvordan tror du jeg kommer til å bli som pappa? Ja, jeg tror du kommer til å bli en helt fantastisk pappa. Jeg tror det. Oppmerksom og til stede, selv om du kanskje ikke alltid er fysisk til stede, så tror jeg du kommer til å være langt mer psykisk til stede enn kanskje mange andre av dagens foreldre er. Så det bekymrer meg ikke. Hedda blir som mamma, da. Ah, Hedda er helt perfekt. Hun blir verdens beste mor. Du er så omtenksom og snill med alle rundt deg. Og deg du bryr deg om, det er deg du bruker tid der på. Så ungen vår kommer til å få verdens beste mamma.